tenkt å filme en liten video for dere i dag. Og ja, nå som jeg filmer, så er det 3 dager, men jeg kommer til å legge den ut på en lørdag. Og ja, vi kan bare begynne med det jeg hadde tenkt å snakke om da. Men ja, jeg skal på en piknik i morgen, altså på lørdag. Og akkurat nå så er været sykt dårlig. Det regner. Og ja, dere kjenner Bergen, det kan begynne å regne når som helst. Og i dag så har det bestemt seg for å regne. Og ja, jeg håper det bare blir fint til i morgen, siden jeg har veldig lyst til å bade og grille og sole meg og alt sånt. Men ja, på bloggen i går så skrev jeg at jeg hadde, eller så hadde holdt et lyd til løftet om at jeg ikke skulle kjøpe noe mer før sommeren begynte, eller før jeg skulle på sommerferien. Men ja, det løftet har jeg ikke holdt det siden jeg var på Hennesmørets i dag, og så kjøpte jeg noe. Og ja, jeg kommer til å dra tilbake til Hennesmørets på mandag for å kjøpe noe mer, siden jeg ikke hadde med meg så mye penger, siden jeg var en klærhetsportan tur. Fordi mamma bestemte seg for å dra i butikken, og så i stedet for å bli med inn i matbutikken, så tror jeg på Hennesmørets i stedet for. Og ja, jeg kjøpte denne kjempefine bikinien da. Jeg pleier alltid å kjøpe bikinier, altså nye bikinier hvert år. Jeg har ikke kjøpt noen i år. Så bare, ja, hvorfor ikke kjøpe en i år? Og denne ser det sånn ut. En sånn fin turkis grønn farge. Og det er sånn bandoa, jeg tror det er man sier bandoa, bandoa topp. Og det er sånn multifunksjonell. Det er sånn flere måter å gå med den på. Og jeg har på å se det. Men det er sånn vanlige stropper, sånn BH, og så er det sånn kryss på ryggen. Og sånn halter-neck-topp, og sånn det er halter-neck-topp, og det er sånn man tar. Det er sånn her på midten. Jeg tror begge er halter-neck-topp, men det gjør det med disse stroppene da. Og denne har en sånn søtt liten sløyfe foran her. Og bak så er det sånn vanlige klips. Og det er sånn som kan falle av når du mens du bader og sånn, men jeg er ikke sånn som hopper og dykker og alt sånt, så det går bra. Og den bikinitrusen, den ser sånn ut. Og bakpå så er det en søt liten sløyfe. Og den, ja, den er helt normal å matche den. Og denne toppen, den kostet opprinnelig 99 kroner. Og den koster nå 50 kroner, og siden vi ikke har de større som 34, så vil du kjøpe den i 36. Og denne kostet opprinnelig 99 kroner den også, jeg håper dere kan se. Og nå koster den 50, og denne kjøpte jeg i størrelse 34. Skulle jeg hatt denne i 34 også, siden den er pittelitt for stor, men jeg tror det er bra. Og ja, den matcher faktisk neglelakken min, den Ocean Drive som kjøpte, eller som jeg viste i neglelakk-videoen min, som jeg kommer til å linke her et sted. Og ja, den ser da sånn ut, og det er sånn nesten helt samme farge. Og så kan jeg vise dere denne genseren, og den jeg kjøpte fra Gine Trikot på torsdag. Den har en søtt liten lomme her, eller stor lomme her på siden. Og sånn knallrosa, genseren. Og kjørtet, det ser da sånn ut. Og det er sånn high-waisted kjørt. Med et belte som går rundt 2 ganger. Det er sånn utrolig langt belte. Ja, den kommer jeg til å ta med meg. Som ferie. Jeg kan ikke si hvor jeg skal ende da, men ja, jeg gleder meg. Og så, denne videoen er da til Mia, siden hun spurte meg om jeg kunne vise den vesken jeg vant i en konkurranse som Chictopia hadde. Og det var om å gjøre for flest likes, og Mia, bloggen hennes er forresten mia.tk eller blogspot.com. Så kommer hun til å hoppe i hun, og så hun blogger egentlig om hverdagen hun er sminke, mot og alt sånt. Og ja, sjekk henne ut hvis dere ikke har gjort det. Og ja, denne vesken jeg vant i dag, det er Mark by Mark Jacobs, det er det merket. Jeg vet ikke om jeg kan se. Jeg vet at jeg ikke kan ta den nærmere, for da blir det uklart. Ja, jeg filmer da fra et annet kamera, siden det andre er, eller holder på å lade batteriet til den. Og ja, inni, så det er sånn typiske Mark by Mark Jacobs. Sånn designen, det er sånn bold design, det pleier å være sånn mønster inni. Eller så står det sånn BMJ. Og denne har sånn rundinger inni. Og her står det Mappa Mark Jacobs. Og på siden så er det spenner som du kan justere. Det er på den andre siden her også. Og ja, du kan ta det av. Du kan bruke det som en søt liten clutch hvis du vil det. Her på fremsiden er det også en. Og ja,
Ja, og klippet det blir sånn, eller kameraet, det filmer sånn 5-5 minutter om gangen, så det stopper, så du kan bare ta det igjen. Og ja, den har en liten spenne foran her. Men den er fake, siden du åpner den med to knapper, eller med en sånn knapp her. Og bakpå så er det også en sånn liten knapp her. Og ja, denne bruker jeg liksom til litt sånn, kommer til å bruke mer om høsten, siden det er mer sånn høstveske, føler jeg, siden det er sånn mørke farger, og det er litt sånn skotsk inspirert, føler jeg da. Og der kommer jeg til å bruke litt sånn skott. Og så kommer jeg sikkert til å bruke en sånn svært liten kløtsj også. Men ja, jeg har kommet til å bruke mer sånn, sikkert den sånn militær grønn jakke jeg har, og så Converse eller noe sånt. Og det var bare det jeg skulle snakke om, hvis jeg ikke kommer på, jeg kommer ikke på noe annet. Og ja, nå så følger jeg ikke på rommet mitt siden jeg ikke greier å se. Fordi nå følger jeg med et annet, det er sånn stor kamera og så må jeg filme her, siden det blir bedre å filme her. Og jeg er ikke på mitt eget rom nå, for jeg er på store sats som jeg sitter. Og dette er da døren ut til balkongen til lærer pleier å ta bilder noen ganger. Og ja, jeg tror det var det. Hvis dere vil se været, så jeg kan vise dere været hvis dere har lyst. Været er sånn nå, jeg vet ikke om man sier at det regner, jeg kan åpne døren. Altså, jeg hører at det regner. Og jeg håper det blir fint vær til morgen, altså lørdag. Og ja, der er den barnehagen som jeg snakket om, og ja, det er veldig uklart. Men ja, jeg kan komme og gå inn igjen. Og hvis du har noen ønsker noe sånt til hva jeg skal filme neste gang, som smykker, klær eller tag-videoer eller noe sånt. Eller sånn, hva kan man gå med til en shorts, en high-waisted shorts eller en blazer eller noe sånt, så kan du legge igjen en kommentar i kommentarfeltet. Vi snakkes og ha en superfin lørdag, dere.